I Jesu navnet. Gåva morgon. Som du vet så det nekka som jeg har tåsa nekva til det her som alt det som Bibelen lærer om familjene. Årsøken til tog at familjen stendet så øyelig for skåten i akkurat tog. Og jeg så ikke til at ta ui Paulus kommer inn til oppbyggnaden av menighetene, og hvordan tar skulle være som og løyere og Guds menighet, så kommer han først inn til familiene. Ta det en biskoper, ta det en eldste, ta det en degnor eller en tjener i kyrkjelinen, ta det lærere, så skal han være så og så, og kona hans er så og så. Og vi sørger til at Guds ord setter lærer klart rollemønster. Men så det lukket som til at man har lært alt dette her. Jeg tog som det nek til av hørsta. At Guds skapande ordninger her altså, og i Guds skapande ordninger her mæveren høtte. Og den høverskaperen, han har vi mynduløyga a gjerra. Vegna tess at han høtte, tog skal kona hans være honom undergiven, som herran. Lykka som hun undergiver seg herran, så skal han undergiva seg mannsøyn. Og i herran. Hatta tåla folk ikkje det. Det vil jeg rønge at her og koppa til, det ikke så, ikke så. Jo, det er just så. Hon ger gudstjeneste hvis hun gjør det. Gjør hun ikke det, men vil ikke gjøre det, men ganger stikk motsatt, så hun en oppumpa heks. En heks, hva sier det? De opprøster en så heksakunster, sier Samuel profeter vi Saul. Men hygg, ta I alltid sagt, så skal man skal omgående føre for lengt ved tingene. Man skal si at det just som det jeg vet ikke om jeg føre for lengt, men jeg tar så ofte noe med her. Øysen at det her skulle være passarer ved hus. Men så det at her lukka som skulle alle koner være passarer ved hus, sambart Guds året. Jeg lette dere lese det til Titus 2. Men tala to tar loter som søma høylnæmare gudslæro. At hinner aldra av menn være edroelier, virelier, frahaldande, høylnæmare i trygg, og velvild og tolmøve. Hinner aldra av kvinnor loikaløys. At her være og i etfer, så som sømer høylaløyga, ikkje falskir akærarar, ikkje givnar til nek voin, fralærarar av gauun lotum, at her med å lære hinnar unge kvinner. Eldre kvinner skulle teka ungar kvinner under sitt vantjabrøye og lære ter hvordan ter øya vera. At være edroeligar, at elska ektamennsøynar, at elska bøtensøyne, at være hausamar, kurskar, passarar vi hus, gauar, luttnar fire søgnen egn og ekta mannen, at Guds år vil ikke godspotta. Eldre kvinner skulle lære ungar kvinner at vera. Edroeligar, elska ektamensøynar, elska bøtensøyne, over hausamar, kurskar, passarar vi hus, gauar, luttnar fire ekta mannsøynen. Der eldre skulle lære til unge til. Det er unge som skulle læres til å være til. Hese tingene her. Ja, men hvordan det så til eldre? Skulle det ikke være som man bare lærer til unge å være så?
Når de eldre kunne lære at de unge å være så, tog de själva så. Men spørningen så, kan en kona, skal kona slett ikke arbeide i høver? Det det. Jeg halte her må finnes undantøk, til dømes hvis en kona slett ikke gift. Hvor skal så brei få henne? Og så videre. Og hvordan visste nå konan bliven, bøtnen fløyen i røyren, og hun sitter bare hjemme, og hun kunne huske seg at arbeide akkurat. Det har vi faktisk alltid sagt. At her kunne arbeide, men balansen skal være rett av veien. At henne arbeid bøtnen og hjemme, det ikke mannsens arbeid. Ikke primært, sier du. Han kan hjelpe til, men det skal ikke være sånn at jeg kommer hjem bæg trøtt, og nå kviler alt det huslige av mannen, og det bare så. Det skal du bare finne til øynene. Så hun en djevelrent heks. Og det det fleste, og det. Det verre. Balansen skal være at han rette. Det somme ting som mansins breiføa, være forsyrgjare til mansins lotverk nummer 8. Kvinnorna lotverk nummer 8 til heime og bøtnene. Til henne lotverk etter Guds egna åre. De så sønner mellom sier som så, var at her tog et parstøyer og vaskjarbeid her, eller et eller annet bla bla, et eller annet, eller et parstøyer nyrsett halva tog at det blir til sånn noe annet. Eller til at ta i bøtten i fløyen i røyren, og jeg kunne så hoksa meg at arbeid gav. Ja, ditten og datten. Men sørst du akkurat samtøy, hun vil øysen til kristne, du tar fylke samtøyene. De vil bare javne alt ut, og så, Bibelen, altså, det damer, jeg vil ha en Bibel som sier at det ørvelse. Det ikke å si, ja? Hvis du kan ikke gjøre med noe Bibel, jo, jeg skal få det sier jeg til filmen. Det gjør han som ikke. Det handler om respekt for det gode, et eller Guds åre. Et eller Bibelfellet her, i vil høre ånka. Passarar vi hus. Ja. Og i en chatten og familie som til rette. Nå har vi et etlesheim og tøyligt her, at de som ordentlig gammel til å være passet i, til å være her, du vet. Vi fører ned til at det høyt i forsom, eller 15, eller rettelig sjuk. Det som så alltid lege. Men jeg halte til at likevel at så som familiesammenhengen vil i førjen, at ta foreldre så det blir gammel, eller mamman givende arbeid og alt det her, du vet. Og at bøtnene takka seg av dem, at hun kanskje bor til øynene av bøttene. Det det som jeg ser i munnen i at. Kanskje eldste soneren teker mamma sin et ser. Du vet. At hun ikke nøyest at arbeide til det sørste. Ja. Det ikke kvinnerna plass. Det ikke hennes oppgave. God sier vi mannen, vi Adam fra byrjan, at han skulle i svarte anlids tunskall til å vinne der føydene. Vi kvinner sier han ikke om arbeid. Og Eva merker mauer. Og der gjør man kona til en arbeidsmann, regulert. Og det det som det var fløsker opp fra badene av til karriere. Det ikke rett. Men det heller ikke rett å si at her ikke skulle slippe arbeid til vi ikke i Saudi-Arabia,
Men vi jo i en fruen kristen heime, men det jo avvist ting som Guds ord legger ut i korset. Ikke som lov, men som gildigar megin regler, som som et blueprint fra gode, som tar vi fylgja tøymon, så det okkon til signingar. Det så løsne tank saman. Det okkon til signingar, til alla parstar, for alla parstar, ikke minst bøtnene. At elska ekta mennsøyner, at elska bøtnensøyner. Det skulle lærast her, og til beste måte av å lært, og til vi at søtja det vi en firmynd. Ikke bare få det innprenta, men vi en firmynd. Omma min, Abbe døye til jeg var 3 år, hun arbeidde så sjøma som noen vaskearbeid her og så til vårt. Hei og kamer her som svev og ta en verd til arbeids, men pape som eldste soner, han tok han et seg. Hun bo ikke okkon. Det varst. Og ofte han så var han til arbeids, ja, så var han heima. Hun arbeidde ikke så ut fotla tøy som en arbeidsmæver. Selv om han var et arbeidsgrev. Ikke doven, satt og fann på akkurat, bant brodera i ditten datten, tog seg softmasker og lengmasker, og ut i hjemmet, eller hva det talt i her, og så snakk nyer, så slengt ut, ja, her point. Det minnes de alt. Det minnes de alt. Jeg har sett her. Ja. Koner jo ikke menn, og menn skulle ikke gjøres til koner. Det gjør ikke kona med til kona. Og jeg vil ikke hava mann til kona. Eller jeg ikke vil haft mann til kona. Kona kona, og mæver. Og til en skam tar kvinner valda landen til hekser og tinge. Hodnar hekser og kristnar hekser. Det alla hekser. Det som søtja er vera CEO og politikar og store landen. Det har gått så året med utdykken. Det nekkar flaggande skammer. Tid kristnar hekser og tinge. Flaggande skammer. Hver dit så fra til man lukka mykje. Det sier seg sjalt. God hever en valda pyramido. God feir, god sonur, mæveren, konan. God feir, god sonur, kristne mæveren, kristne konan. Så snakk om det nyretter. Det ikke bare flatt. Det ikke flatt. Gjør man det flatt, tek man myndeløyga og vald bostur, så vil anarki og så vil oppløsninger. Hever god ikke sett nekka vald ui til heile alt? Jo. Bei ui til andal i heimen og ui til tøymel i heimen. Hever god skipa et avast vald. Og til alt, det skal alt svære til han. Til valdet du hever, du mæveren ut til nekna heimen, så du høtti her. Tu erst. Myndelagan så valdig i landen, men tar ikke valdig inn i heimen og kjønne mannen. Myndelagan skal bare haldes vekk fra heimen og kjønne mannen. Det det. Jesaja 3. Jesaja 3. Ta i Israel var til enda kom helt ut her til at det skulle dømas, så sier Herren så, vi Israel, hva falt ikke mine veivuker? Bøtner tar koarar, og kvinner stjøtna iver tøymon. Iver landen. Kvinner stjøtna iver tøymon. Det ikke nekka godt, det var sett fram som en avbrøsla, som en skam. Så sier han bare at han har åfalt mot de som løya til 11 tæra færa skøyvun,
og øya ved rasa tøyna. Kvinnor stjøtna ter, tøymon. Det så av Bibelen som det kan være. Genesis 3:16, ikke Johannes 3:16, men Genesis 3:16. I Genesis 3:16 lærer de her. Halleluja. I Genesis 3:16 lærer de her. Lærer du Genesis 3:16? Genesis 3:16. Vi kvinnerne sier han, Herren, jeg vil størlige markfalda tunna sorg og tunna framæling. Markfalda tunna sorg. Gjerne større, økjana. Tunna sorg. Til sorgen og til tregen salar kvølen, og kvinnan hever i samband vi føying. Og tunna framæling, hva er det at æla fram? Jo, til fra gittna til føying. Sagt du, det er helt ørne støy enn tikkara bla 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 snatjemal, alt det er tvattelig her. Her er skylda. Guds år hever avvis år, og det skulle tøyast rett, og det er det i førsko King James. Og i sorg skal du bæra fram bøten, bæra fram, hva er det? Jo, bæra fram, bæra det fru, få det ut, føa det vi gjør nårum. Og tunn tra skal være til ektamanns tunns, og han skal søren dans med stjøtne i her. Han skal stjøtna iver ter. Han skal stjøtna iver ter. Guslet, da? Mannsjånist, ja, mannsjånist. Jeg var mannsjånist til å vite hva man øyer. Jeg var ressaker til å være djevelfilter og få heksaver. Og en heks. Djevelfylt heks. Djevelfylt heks. Efesarner 5, fra 22. Ekta konur, undergjevet til kun sjálvar ifyrir tikkar egnu ekta mannun som herranun. Tøy at, ekta mævren høvur ekta konunar. Ekta konur, undergjevet til kun sjálvar ifyrir tikkar egnu ekta mannun som herranun. Hvor skulle det til? Til at han høvur hennara. Høvur til at undergjeva seg, til at underordna seg, til at vite at jeg røys ikke på jeg gjør ikke bo her, jeg gjør ikke ordrar. Det er en annan som gjør. Hvor er det? Ja, til mæveren. Så to kristna kvinna finner en ordentlig mann. Det burde du gjørst. To som ikke funner en, to som finnes der en drom på en lorst enda, du måste bare heva han. Du måste bare heva han. Han som du finnes der, han skal du undergjeva det. Toff, det er bare tutt problem. Det skal du bare finne det i. Tessvegna ønsk og kyrkjan, til at ekta mæren høver ekta konar, enn til ønsk og Kristus høver kyrkjonar, og han frelsare likamsins. Ekta mæren høver ekta konar, enn til ønsk og til just som Kristus høver kyrkjonar. Han høver kyrkjonar, Kristus. Det han. Han gjør på og vid akta. Hvis du ikke forstår det her, så er det størlige og iva omtegane. Og skillet der, takk saman. Tessvegna, og så kyrkjan undergiven ifri Kristi. Såløys veri ekta konunar fyrir sunn ekta månun og i öllum lutum. Men så sier han vi ekta menn der. Ekta menn elsker ekta konur tykkara. Så tar skulle du elska der. Være gavvitt der. Og til lukka som Kristus offra seg, så skulle du offra seg. Og til det som han gifte med og gjer. Han oppa det arbeid og ditt og datten. Ute gjer hatta og hatta. Det som han med og gjer. Han finner seg jo i kona for ut av støypa. Og på tætje. Legg to klærne sammen. Jeg fer på tætje, trykspola. Så er det ikke ordan. Det her ding-dong, altså. Ding-dong. Skruva leis. Kukker med løyrene. Kukker systemen, kjattekon. Og ikke fanns jo. Og så var bøttene fullstendige
dronjen underligger og gentene oppumpar hekser. Hatt det til. Jeg ser det. Stinkande korrupsjon. Kukursystem. Ja. Ekta menn elsker ekta koner tykkere enn ta som Kristus også elsker i kyrkjena og gav seg sjálvan for henne. Hva en morgen du først opp. Hva en morgen, du bostet tenn, alt til arbeids. Først var det, det alt for denne familien. Ikke alt, men for en større part. Skjønner du? Ja. Så det 8-3. 8 lute tinga 3. Fyrra Peter 3. Luka lois til ekta konur, veri i undergivne fyrir tykkara ekno ekta månen, nekrir loie ikkje årenon, tar øysne med at 8 åre vera vunner vi etferene tja ekta kononon. Medan tar skoa tykkara kursko etfer, samkopla jeg vi 8. Gods 8 sjåvande. Hette det før noen at den kristne kvinna hever en vantryggvande mann. Hon skal ikke bare røyma fra henne. Tymskje. Det er devil, rent og hekser. Satans apparat. Atlar samlar som gjør det her. Hver man finner hatta, og i alle møgnjøtene i det. Og du finner pastorer som verger det. Han har en flansjade knæv. Han har en flansjade knæv. Hvers prøying, let henne oi vera handa utvortes prøying av at flatta hare og av være godle, eller av oileting i skarsta klæger. Men let henne, hver i henne, prøyingene, vera hin dulde med vår hjertans, til dulda hjertans menneska, som bare god ser, til som du privat gøymer kjata sjålen, til som sannløygen om det, let det være rønt, rattvust og skurst, og skarst og godt, og så videre. En tar prøyingen av en eimjukon og stidlun anda, som i eksjøen gods, av miklun vire. Hev to en stidlan og eimjukan anda, til i eksjøen gods av miklun vire, til som kristen kvinna. Vær en kristen kvinna. Gjør så vel. Til etter hesun hotarleie, og hine gamle tøy, hine heila av kvinnerøysene, som lite av god, prøyde seg sjálvar, verande og undergivne fyrir sin egn og ekta mannen. En ta som Sara, tid inn i kjelden i halvt øyne kvinneravstevn om Sara, og lærte unge og førske kvinner at være godeligar kvinner. Det hadde aldri gjørst, og det sier akkurat som det kommer til aldri å gjøre, og heldur reia huset norri i Slesvig. Det var en kaldur dag i helvete av det hender. Det var anga respekt for Guds åre til droja 100% av tøyaranda enda tøyarinnar, som ikke øysen opprona om han fra han kommer nedanfra. Han røya det da. Guds åre kjenner det slett ikke. Til leggen så hva det sier. En ta som Sara lutti Abraham, kallandi han Herra. Hon kallade han Herra. Hatta hon går saman vid hans stilla og eimyga andan, og vera lutten djevs under sin mann og en så herran. Hon kallade han Herra. Sier hun det vid sin munne? Hon sier det, og i kjalden hon, ingen hørte det. Men Herren sier, jeg hørte hva hun sier. Jeg hørte hun leie. Hon kallade han Herre sin hjärsta. Hon visste skapan av ordningen, hon visste hva God ville, og hon gjør det da, til God ville det. Ikke anna. En ta som Sara lutti Abraham, kallade han Herra, hvers døtter til dere, så langt som du gjør vel, og ikke rattar for nekrare raslo.
Han sier det alltid først en avmenning til kvinnerna, og så det til mannen, og det alltid det samme til kvinnerna, til vi undergiven, gjev de under, akta, vi gav, vi still, vi eimjuk, og mæveren han får hetta. Atter ikke Peter, det Guds år som lærer hetta. Som løys til ekta menn, bygg vi vid høymun samsverande vi kunnløyga, gjevan de ekta kunni høyur, til at her atter her, er lytte henne, og elska henne, og vire henne, ikke for idla vi, og ditten datten, gjevan de høyur til hva det er, raus henne. Men så skal det være også her rausa fire. Det kan ikke bare være at du var pumpa av heksaskapur. Det er rausa man ikke. Det er flansje man av. Det sitter på plass, spolar av. Det spolar man av. Vi nokron bøynrakten åren kjenner ut. Det er det som man har år til, det er at det sier tingene. Og man sier sannløykan om tingene. Man spiller ikke komedie. Gjevan de ekta kunni høyur, som henne veikare kjære. Da veikare kjære har bruk for oppmuntran og høyur. Og du kan, sjåvande skal man være så at man løyder etter til gaua og du vet, man styrker det. Man skal gjerne være ikke mer oppmuntrande enn hva avbrøslen er du skjønner ut. Det er. Og som verande arvingar sier man til nøye løsens, at ikkara bønner vil ikke hindra her. At ikkara bønner vil ikke hindra her. Det vil si at hvis det er herrer, hvis det ikke gjeva kvinnen i høyre, hvis det ikke er rettviser og gauer og elskande og alt det der øysene, hvis det ikke er skiløy, så kunne mannsens bønner være hindra her. Hatt det prinsippet du vet, Jesus sier, hvis vi ikke fyrirgjeva øren, så vil himmel ikke fyrir okkar helt ikke fyrirgjeva okkon. Og det var en tjern, det var 2 tjernare, andre fikk negg fyrirgjeva, og hinn fikk andre luyte. Han som fikk negg fyrirgjeva, han fikk nøye i hjärsta. Han som fikk luyte fyrirgjeva, han fyr og tåg og en annan som skilta i honom negg møyra, og var herre vi han, og møstaren fikk høyre til, og han kravde honom ta rinda alt som honom var skilt ut. Hatt hvordan vidt god hikker etter hvordan vidt vidt nøye leis og så vidt. Du vet her var en som river okkon. Og vidt, så som vidt iverført heimen som kanskje under okkon, du vet, som vidt hava myndelaga iver, eller iver og i god skapande ordninge. Det ser god, og han tykker hatt fyrir tøy, og han fer vi okkon av samme hatt. Vi får at det som vi tar øya oppe på det. Tøy hatt det alvarsom ting. Men for å takke sammen komme inn til det som vi begynner vi til at her kunne kvinner slett ikke arbeide nøy. Jeg tror kvinner har alltid arbeidet av sintor, men det er som balansen her, at det ikke tørre plass å være, man gjør ikke kvinnerna til mann, og vantar til at alt skal bare genga vel. Det er fyrir oppløsning. Så kvinnan var en rivaler til mannen, han opplevde at han er en mann i husen, og her som menn og ser man, her er kapping. Men her som med her en kvinnelige, bleita, feminina kone, som hans møtpastor, akkurat som hånd i hanska, og hanskje på hånd, og så videre. Her er tingene helt ørvelse. Her er det som tverrmagneter, som det var pluss og minus, og det er jo samme. Her er det tverr lykke pluss, så fer det sunter. Forandret ikke at det er. At det sier seg selv. At det sier seg selv. At det er en god mynd at det er. Nå er det til at jeg skulle finne et vers og bare lette opp her, nå hikker ni, nå er det her.
Jag öppnar bara. Det är det vanliga tar man tar. Du vet, jag måste ett hand och gå sig nu ska det väl snacka om det här. Och så sätter man sig så ruttla tungan så över myntliga väl. Och allt är bara bort här, öppna här så är det bara bort här. Det som skulle läsa det här, det är 4 Timoteus 5:8. Men om nekar skaffi ikkje fyrir sunnen egnu, og sérstaklega fyrir tøymun av sunnen egna huset. Sunnen egna huset. Hva sier Josva? Og hus mot vilja tjene herran. Og hus mot. Mævren husherren, husmostaren. Og sérstaklega fyrir tøymun av sunnen egna huset. Han hever evnokta trunna, han hever evnokta trunna. Ta hever han evnokta trunna, og verre enn av vantryggbandet. He hath denied the faith. Ikke she, men he. Det sier ikke alt. God sette mannen til arbeids. Han gjør det konene til mauer, og Guds ord lærer til at henne primæra plass heime. At øya bøten og passa bøten, elskar som mann, og være en passare til en røkjare vi hus. A keeper at home. Og som i østen tror vi at de eldre skal lære at yngre til, så det nekka som skal eikjenne de eldre og øysene. Men så kommer spurningen, skulle koner så slett ikke arbeid, skulle gjøre det til denne, nei, ikke så løys. Det ikke i Saudi-Arabia. Men videre frui. Men ikke til å være lovløsninger og oppumper hekser ditten datten. Tid kvinner altså, oppumper hekser. Det må ikke være. Så han danset det til. Det er stikk sammen. Revolver til oss. Det er stikk sammen. Vi er noe ordentlig her. Vi er noe ordentlig her.